Fotballsesongen har nettopp startet, så jeg tenkte da på sin plass å lage en liten video om hvordan man kan strukturere styrketreningen sin i sesong. Så følg med, og jeg lover vi kommer til å score 30 pluss denne sesongen. Etter min mening så har styrketrening vært et nedprioritert tema i fotball i lang tid, og tung styrketrening har hørt noe som har blitt sett ned på. Til tross for at det er klar konsensus at styrketrening er et viktig redskap for å optimalisere prestasjonen på fotballbanen og holde seg skadefri. Sånn sett kan det fint forsvares med tanke på hvor kompleks idretten fotball er, og da det krever mye spesifisitet for å bli god. Altså, for å bli god i fotball, så må du spille mye fotball. Og jeg vil bare helt fra starten av presisere at jeg ikke mener at vi bør stjele vekk noe av tida til spillere som de kunne brukt på lek med ball, men kanskje heller tenke mer kreativt i henholdsvis til hvordan vi kan implementere denne styrketreningen slik at den passer i henholdsvis med fotballen. Styrketrening for atleter er også vist at minsker restitusjonstiden, samtidig som sterkere spillere er mindre skadeutsatte. Som altså vil si, igjen, i løpet av ett år så vil den ekstra tida du brukte på styrketrening føre til at du kan spille mer fotball og med mer kvalitet i treningen. Fotballen er også i stadig utvikling, og det ser vi tydelig med et studie som fulgte og analyserte matchprestasjonsdata til Premier League-spillere i et spenn på 7 sesonger. Det de så var at prosentandelen overall sprinting fra 2007 til 2013 er økt med 50%. Høyintensitetssprintet er økt i alle posisjoner med 24-36%, og eksplosive sprintet er økt med 125-171%. Det stilles også større krav til både fysikk i form av robusthet, hurtighet, spenst og også tekniske ferdigheter. Så at myggen drakk øl i garderoben etter kamp var angivelig, vi vet ikke, ikke drev med styrketrening, er ikke et argument som lenger følger mål. Jeg synes engelskmennene er et veldig godt eksempel. Det engelske systemet har institusjonalisert styrketreningen sin, både med antall universiteter og uteksaminerte fysiske trenere. Men også blant annet den fysiske treningen som blir gjort i akademiet og på landslag. Denne satsningen har også vist tydelige resultater, med at man ser i et studie gjort i 2011 som så at ungdomsspillere 12-16 år i engelsk akademiet økte årlig 30 meter sprint med 2,7% og vertikal spenst med 6,9%. Grunnet økt muskelmasse, endringer i muskelsenestruktur og forbedret nevralkontroll og koordinering. Fotball er generelt en av de mest skadeutsatte idrettene og skårer høyere i antall skade enn blant annet hockey, volleyball, håndball, rugby, svømming og mange andre idretter. En spiller som er ute med skade i en måned i en europeisk toppklubb er omregnet til å utgjøre ca. 500 000 euro. Selvfølgelig ikke like mye i Norge, men så klart etter min mye subjektive mening, så synes jeg det er absurd at ikke alle ambisiøse klubber i Norge er ansatt en fysisk trener. Alle klubber ser verdien av å ha en fysio hvor de kan sende spilleren når de blir skadet, men hva om å ansette en person som sørger for at spilleren ikke blir skadet i første omgang? Styrketrening vises helt klart å være avgjørende for å holde spillere skadefri. Nå har jeg bablet nok. Tilbake til poenget for denne videoen. Styrketrening i sesong for fotballspillere tyder mye på at de burde holde seg på et relativt lavt volum med høy intensitet, med tanke på det store volumet spillere får beina i løpet av kampet og treningen. Så for eksempel 2-3 tunge styrkeøvelser, for eksempel knebøy eller trapper markløft, pluss formmåling, pluss noen lyskeøvelser, pluss noen hamstringsøvelser, og litt høyere volum på noen overkroppsøvelser. Hvor mange styrkeøkter og hvor mange øvelser spørs veldig på individet. Men et studie gjort på norske eliteseriespillere ser at å holde seg til 2 knebøyøkter i uka under sesong er nok til å opprettholde styrken i form av både 1 rep max quarter squat, counter movement jump og 40 meter sprint. Det er ikke så lett å finne noen publiserte styrkeprogram til toppklubbene i Europa, men jeg går ut ifra at de fleste toppklubber strukturerer mye av treningen sin rundt den portugisiske modellen, og at styrkeøktene foregår som for eksempel United gjør det.
rundt en halvtime oppvarming og tung styrke slash power på styrkerommet før de gjenger ut og har fotballtrening. Her et eksempel på en ukentlig treningsuke for det fysiske keeperbeistet Bojar. Og vær så snill, hvis det noe du skal ta med deg videre fra denne videoen, så er det å ikke være redd for å trene tung styrketrening. For å kunne produsere stor kraft hurtig, som er formelen for eksplosivitet slash power, så er det alfa og omega å faktisk kunne produsere stor kraft. Og det gjør du via tung styrketrening.